Jeg vil nødig slippe det jeg holder på med. Det gjelder bare en ukes tid. Jeg skal selv overta den andre saken så lenge. Mange takk, sør. Jeg har nettopp funnet et meget viktig spor. Sett dem! Takk, sør. Hva dreier det seg om, sør? Denne. Hva i all verden er det? Den såkalte Kaiser-oppsatsen. Et av praktstykkene blant Hohenzollern-slektens kronjuveler. Ja, sør. I anledning av den tyske kulturuken holdes en utstilling over tyske kulturminner. En av hovedattraksjonene er Kaiser-oppsatsen. Den er verdsatt til ca. 12 millioner kroner. Hva er det med vel? Den har vært i engelsk besiddelse siden 1918, men er nylig kjøpt tilbake til Forbundsrepublikken av en krets fremsynte nasjonalbevisste tyske forretningsmenn. Unnskyld, sir, men hva forestiller den? Kunstverkets grunnidé er jomfruen fra Lorelei. De kan se hun sitter der i purt gull. Og under kan de se rinen, bølgen der de er fremstilt i perler, ametyster og smaragder, meget livaktig. Og på toppen her en offerskål også i rent gull. Det er med andre ord ikke bare spørsmål om kunstverkets verdi i penger. Her står sterke nasjonale følelser på spill, og det er av største viktighet at det ikke skjer noe galt. Det kan få de alvorligste konsekvenser. NATO, fellesmarked, devaluering, revaluering og så videre. Det er truffet omfattende tekniske sikkerhetsforanstaltninger. Men ministeren har likevel bedt meg sette en av mine dyktigste menn til å overvåke det hele. Det er dem, Hermansen. Takk, sir. Jeg har tillit til dem, Hermansen. Mange takk, sir. Jeg har store planer med dem, Hermansen. Tusen takk, sir. Regjeringen er personlig interessert. Sir. Gud være med dem, Hermansen. Hjertelig takk, sir. Min feil, sir.